Bjørn heter jeg. Jobber som røftnek her på Giant, verneombud. Erfaringsmessig dagen som dette her møllkuppesystemet er veldig positivt. Både på støy og ikke minst lukt og oljedam. Så helsebringende sånn at det er en veldig god effekt for oss alle som jobber her. Servicemessig også er det veldig greit å vedlikeholde de. Det er fort gjort, og varigheten på skrin kontra shaker er jo helt fenomenal, vil jeg si. Du kan kjøre en hel seksjon her på ett skrin, og det kan du ikke med en shaker. Nå går vi vanlig utstyr med hørselvern, vernebriller. Det kunne ikke du før. Da måtte du ha friskluftmaske og white suit på deg. Vi har ingen oljedamp over hodet i rommet, og det alt går sugd opp gjennom vakuumsystemet til kubene da. Så hverdagen for oss som jobber her inne er veldig, veldig mye bedre. Er det vanskelig å operere dette utstyret? Nei, det er det ikke. Det er veldig enkelt. Det gjør du via denne skjermen her. Her kan du styre alt. Inn på denne her så kan du kjøre alt av vibratorer, luftkniver, diverse. Inn på her kan du kjøre farten på selve båndet inni, på skrinet. Her er skraftemotor. Her er ventilasjon vakuumpumpen. Så har du da flotte kamera inni kuben, så jeg kan sitte her og se på en skjerm.